I fjor så hadde jeg besøk av to karer på sommerbåten. Den gangen fortalte de meg at de hadde planer om å bli filmskuespillere i Tanzania på Swahili. Jeg husker på etterpå, jeg fliret litt av det og tenkte, haha gutta, dere får dere konsentrere dere om å bli stjerner i Norge først før dere prøver dere på noe annet. I dag så svøler jeg stygt når jeg tenker på det, for etterpå så ble de popstjerner over hele verden med en sang om reven. Se her. All right. And then the second is... Pow, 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 pow. Hop, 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 hop. Yeah, that's great. Okay, 5 to walking, guys. Great. All right, guys. What the fuck? Say Ja. Velkommen, Vegard og Bård Ylvisåker. Tusen takk. Ja. Det her, for meg føles det her helt absurd å se på. Hvordan er det for dere? Helt naturlig. Ja. Det er veldig rart. Jeg har liksom ikke sett så mye på det. Så når jeg så det nå, så ser det jo helt åndssvakt ut. Og det har jo vært det for så vidt også. Men det var litt gøy å se. Ja, det var jo gøy, så det var noen bilder som vi ikke har sett før. Ja. Vi snakket jo tidligere med Morten Harket om en hit, og at han kunne lukte hit. Jeg tror han mente at det var ikke så lett å lukte at det her skulle bli en sånn megahit. Nei, vi har et filmklipp fra når vi var i studio med Stargate og lagde sangen, og så står Vegard inne i vokalboden der og lager rebelyder, og så snur jeg meg til produsenten, og så sier jeg, nå vinker vi Billboard-plasseringen farvel. For det var liksom et aktivt grep mot å lage en hit. Ja. Men sånn ble det jo ikke da. Sånn sett er vi jo dårlige håndverkere. Veldig dårlig håndverker. Men hvordan var reaksjonen deres da, når det plutselig bare tok av? I dag har jeg sjekket, nå har det passet 440 millioner visninger nede på YouTube. Nei, altså, det var jo en helt absurd... Det var jo egentlig de 2 første dagene der, der det bare ballen rullet. Ja. Og vi fikk alt mulig slags telefoner fra land som vi ikke visste eksisterte og sånn. Så det var jo... Det var helt spesielt. Man rekker jo nesten ikke å tenke så mye over det, annet enn at ok, nå er det noe som skjer. Jeg er inne i et snøras. Sånn føles det liksom. Men vi så jo her at dere var plutselig på Ellen-show i USA. Det er jo sånn som vi andre... Jeg mener, det er jo så fjernt. Hvordan var det? Nei, det er jo veldig absurd. Eller det absurde hele tiden er at når du kommer til Ellen-show, så vet folk hvem du er og hva du skal der, og du har liksom egen garderobe og sånt, fordi at det føles jo veldig uvirkelig. Eller når du kommer til Asia og sånt. Og nå er det jo ikke sånn at vi har jo ikke sett på Ellen-show hver eneste dag opp gjennom livet. Så det har ikke vært en målsetning å komme dit, men bare liksom at man er der. Ja, hvordan var det da? Kan du beskrive hvordan det var å møte? Det var veldig gøy. Ja, hun hadde veldig høy musikk i garderoben, husker jeg. Ja, hun har litt sånn buddhiststemning backstage. Ja, men litt sånn høy buddhistmusikk. Ja. Nei, men hun var jo veldig trivelig. Vi satt masse og snakket med hun på forhånd. Trivelig jente. Ja. Det som har vært kult med de opptredenene der, er at vi har blitt tatt litt sånn alvorlig når vi har kommet med ideer og hvordan vi skal løse ting og hva vi skal gjøre, så hører de på. Og det er jo veldig kjekt, at man ikke bare blir dyttet inn i noe. Men de har jo havnet på show sammen med artister som, jeg mener, kjempesvære i Las Vegas, for eksempel. Ja, da var det sånn, da husker vi gikk backstage, så gikk vi bak Muse. Gjengen. Og meg og manageren gikk bak, eller sammen med Muse da, og så stoppet vi opp alle sammen, for vi så på trommene til Queen og syntes det var fett. Alle syntes det var fett. Liksom, du så liksom at Muse-guttene syntes det var fett, og jeg bare tenkte, ja, er ikke det kult at vi er her, Muse? Men det som er gøy er at man får lov til å oppleve, for vi vet jo hele tiden at vi har jo bare falt opp i det der. Sant? Det er jo helt tilfeldig at vi er der.
Og det å liksom få lov til å se det fra innsiden, men likevel liksom se det litt fra utsiden, fordi at vi hører ikke hjemme der. Det er veldig gøy, da, fordi at du ser hvor absurd allting er. Det var ikke sånn at liksom nå tenker å nei, den skal vi følge etter, vi skal det her vi vil. Jeg tror ikke det. Altså, for all del, vi vil jo det, og det er veldig gøy, men det er liksom så mye, det er så absurd hele den her, spesielt sånn når du beveger deg over til Asia. Ja, fortell om det Asia-opplegget på The Asian Music Award. Asia var litt sånn, egentlig akkurat sånn som vi har sett i sånne rockedokumentarer, og alle myter stemte på en måte. De er veldig høflige, veldig liksom væpnede vakter rundt oss overalt, som om noen var interessert i å gjøre noen ting med oss. Det er så morsomt, for Bård gjorde en veldig bra figur der, på et visst tidspunkt. Fordi at det som var greia var at de hadde vel overdimensjonert en smule. Jeg tror at vi reiste med færre folk enn det er vanlig å reise med der. Så de hadde bestilt 4 biler til oss. 3 sånne SUV-er, og så en sånn Mercedes et eller annet. Jeg har ikke greie på biler. S-klasse. Ja, S-klasse. Kjempefin, sånn flott. Den var liksom til oss 2 der, sånn. Og så kom vi ned dit, og så var vi jo bare 6 stykker. Så vi satte oss nå bare inn i den ene SUV-en og kjørte den frem og tilbake. Og så etter 2 dager så fikk Bård meg litt sånn dårlig samvittighet, fordi at vi på en måte ikke brukte det som de tilbyr oss. Så tenkte vi kan kjøre denne bilen en tur nå. Og så hadde den, det skal jo sies, at den hadde en eim av en slags sånn fjellturfuktig golden retriever. Ja, den luktet død hund. Ja, den luktet død hund. Okay. Så det var jo litt sånn nedtur. Vi liksom tok ned vinduet litt igjen, og vi klarte oss gjennom den turen. Og så kommer han verten vår, som var litt sånn hyggelig koreaner, som liksom hadde ansvar for oss. Så kommer han og så spør hvordan det var. Så Bård, han bare nevnte sånn i en bisetning at nei, men det var fordi det var vanskelig å puste. Jeg er ikke sånn picky på det. Det var ikke for å være stjernete, men Hva skjedde da? Det luktet død hund. Ja, det luktet død hund. Han bare nevnte en bisetning. Og da ble han helt sånn som de gjerne blir av og til. Så det gikk bare så voldsomt inn på han. Og neste gang vi skulle ut og kjøre, så måtte Bård Can you please smell the cars? Så måtte han gå rundt og så lukte på bilene. Og så forklarte litt sånn I think this is okay now. It has a hint of lavender for you. Can you please smell the car? Det var parfymerte bilene og ba meg om å lukte på det og sånne ting. Vi skal over på hyttespalten vår, men gutta, har dere hytte? Har du vært på hytte? Vi har en familiehytte. Vi har det? Ja, familiehytte. vi har det. Ja. Oppe på fjellet. Ikke Vito da, men mamma. Ja, for dere har jo laget en sang om den norske hyttedrømmen, The Cabin. Ja. Hvis det er greit for dere, så spiller vi den før hyttespalten. Ja, det er For flott. all del. Ja, la oss se på den. Square meters of heaven on earth, a tiny wooden paradise. It's my own private pine wood, touch my heart, except for the shape and the size. The cabin, where I come to relax. The cabin, wear the same pants for a week. The cabin, I've got skis on my walls, so my cabin. Ja. Vi ønsker dere lykke til om ni skal på The Cabin, og med bare et kort spørsmål, blir det noen flere låter sammen med Stargate? Ja eller nei? Ja. Ja, kjempegreit. Det er mange som